Det er ikke tilfeldig. Det har aldri vært tilfeldig. Det er et mønster du kanskje har sett i årevis uten å ville se det tidlig. At folk holder en viss distanse til deg, at nære relasjoner sjelden blir virkelig nære, at det ofte er den som gir mer enn du får, at samtaler stopper på et bestemt dybdenivå og aldri går lenger. Du er ikke usynlig, du er ikke uelskelig, men det er noe du kanskje ikke er fullt ut klar over selv, som skaper en usynlig glassmur mellom deg og den dype forbindelsen du egentlig lengter etter. Og det mest ubehagelige av alt er dette: årsaken sitter ikke i de andre menneskene. Den sitter i deg. Ikke som en feil, ikke som en dom, men som et psykologisk mønster som kan ses, forstås og forandres, hvis du er villig til å se det ærlig. La oss begynne med det som er vanskeligst å innrømme. Noen av oss holder folk på avstand uten å vite det. Vi gjør det med de beste intensjoner, vi beskytter oss, vi unngår smerte. Vi har lært gjennom erfaring at å komme for nær koster for mye. Og så bygger vi, stein for stein, en mur vi aldri bestemte oss for å bygge. Og fra innsiden av den muren spør vi oss selv, hvorfor er ingen nær meg? Uten å se at vi selv er arkitekten. Carl Jung hadde et begrep for denne dynamikken som er like presis i dag som da han formulerte den for 100 år siden. Han kalte det persona, masken vi bærer i møte med verden. Persona er ikke noe ondt. Det er nødvendig. Alle mennesker har en persona, en sosial maske som hjelper oss å fungere i ulike kontekster. Problemet oppstår, sa Jung, når vi identifiserer oss så fullstendig med masken at vi glemmer hva som er under den. Når vi er så opptatt av å fremstå som sterk, kompetent, uavhengig, morsom, rolig, at vi aldri lar noen se det som er bak. Og da kan ingen elske oss. Fordi det de ser, er ikke oss. Det er forestillingen om oss. Tenk på det et øyeblikk. Har du noen gang satt deg i en samtale med noen og kjent at samtalen holdt seg på overflaten, selv om du innerst inne ønsket at den skulle gå dypere? Og har du spurt deg selv, ærlig, om det kanskje var det som holdt den der? Som svarte med det trygge fremfor det sanne? Som valgte det behagelige fremfor det ekte? Det er ikke en anklage. Det er et spørsmål verdt å sitte med. Fordi det er i møte med det spørsmålet at noe faktisk kan begynne å forandre seg. Friedrich Nietzsche observerte noe som treffer dette med pinlig presisjon, at de fleste mennesker frykter ingenting mer enn å bli sett. Virkelig sett, ikke den pyntede, redigerte versjonen av seg selv, men det uferdige, tvilende, motsigende, levende mennesket under overflaten. Og fordi vi frykter å bli sett, presenterer vi aldri det som faktisk er der. Vi presenterer det vi tror vil bli akseptert. Og så undrer vi oss over hvorfor vi føler oss alene selv i fullt av mennesker. Nietzsche ville ha sagt, du er ikke alene fordi verden avviser deg. Du er alene fordi du nekter å vise deg selv. Men la oss gå dypere, fordi dette er ikke bare en ting. Det er sjelden en enkelt årsak til at folk holder avstand. Det er som oftest et system av mønstre som forsterker hverandre, og som til sammen skaper den distansen du kjenner. Og et av de vanligste, og mest uventede, mønstrene er dette: intensitet uten varme. Noen mennesker er dypt intense. De tenker dypt, de føler dypt, de engasjerer seg fullt ut i alt de gjør. Og denne intensiteten er i seg selv vakker. Men uten varme, uten den myke, åpne, mottakende kvaliteten som inviterer andre inn, kan intensitet være overveldende. Folk trekker seg ikke unna fordi du er for interessant, eller for intelligent, eller for engasjert. De trekker seg unna fordi de ikke vet hvor de skal plassere seg i møte med deg. Fordi det er ikke et rom i samspillet der, et rom der de kan puste, bidra, eksistere uten å bli overveldet. Og å skape det rommet er ikke å dempe deg selv. Det er å lære å ta deg selv med deg inn i møte med andre, i stedet for å projisere deg selv ut i rommet. Arthur Schopenhauer, med sitt nådeløst ærlige blikk på menneskelig psykologi, observerte noe som er direkte relevant her, at de fleste menneskelige samtaler er mislykkede, ikke fordi folk er dumme eller onde, men fordi begge parter i samtalen er mer opptatt av å bli hørt enn av å høre. Alle venter på sin tur til å snakke. Alle er halvt til stede i det den andre sier, fordi halvparten av bevisstheten er opptatt med å formulere det neste man selv vil si. Og resultatet er samtaler som er to parallelle monologer kledd i dialogens drakt. Ingen føler seg virkelig sett, ingen føler seg virkelig hørt, og forbindelsen uteblir. Det praktiske her er enklere å beskrive enn å gjennomføre. Lær å lytte uten agenda. Ikke lytte mens du venter på å snakke.
Ikke lytte mens du evaluerer om du er enig, men lytte med den genuine nysgjerrigheten på hva dette mennesket foran deg faktisk prøver å si. Ikke bare med ordene, men med det som er under ordene. Hva sliter de med? Hva er de stolte av? Hva er de redde for? Denne typen tilstedeværelse i lytting er så sjelden at folk instinktivt merker det. Det er noe av det mest magnetiske en person kan gjøre, og det er tilgjengelig for alle som velger det. Men her er det noe Pocas Pessoas virkelig tar inn over seg, og dette er kanskje den viktigste innsikten i hele denne videoen. Noen av oss holder folk på avstand ikke gjennom kulde, men gjennom overdreven varme. Gjennom å gi for mye, for fort, for intenst. Gjennom å skape en intimitet som den andre personen ikke er klar for, ikke har bedt om, og som de deretter trekker seg fra. Ikke fordi de ikke liker deg, men fordi det ble for mye for fort. Dette er det Jung ville ha kalt en projeksjon av behov. Du projiserer din egen lengsel etter dyp forbindelse ut på relasjon, og forsøker å fremskynde en intimitet som bare kan bygges langsomt og organisk. Og folk kjenner det instinktivt. De kjenner at intensiteten ikke matcher hvor i relasjon de faktisk er. Og i stedet for å si det høyt, trekker de seg stille tilbake. Og du sitter igjen og lurer på hva som gikk galt. Den praktiske visdommen her er å lære å la relasjoner ha sin naturlige rytme. Og gi folk tid og rom til å komme nærmere i sitt eget tempo. Og ikke pushe mot en dybde som ikke er organisk ennå. Dette krever noe som er ekstremt vanskelig for mennesker med et dypt behov for forbindelse, tålmodighet, og tillit til at det som er ekte, vil finne sin vei uten at det driver det frem med hender og urgency. La oss nå snakke om noe som går enda dypere, og som er kanskje den mest smertefulle årsaken til avstand, at det bærer noe ubearbeidet i deg som folk kjenner uten å sette ord på det. Ubearbeidet sorg, ubearbeidet sinne. Et gammelt sår som aldri fikk heles, og som nå farger all din interaksjon med en subtil bitterhet, en defensivitet, en forventning om å bli skuffet igjen. Du er ikke klar over det. Du tror du er til stede i relasjon, men en del av deg er alltid i beredskap, alltid halvt ventet på at det skal gå galt, alltid halvt klar til å trekke deg. Og folk kjenner den beredskapen. Den skaper en spenning i rommet. Og i stedet for å bevege seg nærmere mot det spente, beveger de seg bort. Nietzsche ville ha kalt dette det uferdige regnskap med fortiden. Det han betraktet som en av de tyngste byrdene et menneske kan bære. Og Marcus Aurelius, som gjennom sine private notater reflekterte dypt over sin egen psykologi, ville ha tilfødt: det som er gjort, er gjort. Det du ikke kan forandre, må du legge fra deg. Ikke fordi det ikke betyr noe, men fordi å bære det videre skader deg i dag, i møte med de menneskene som er her nå og ikke har gjort deg noe. Å bearbeide det ubearbeidede er ikke et akademisk prosjekt. Det er et levd prosjekt, gjennom terapi, gjennom ærlighet med nære mennesker, gjennom den daglige praksisen av å legge merke til når du reagerer på nåtiden med fortiden, og bevisst velge en annen respons. Det er ikke raskt, men det er det eneste som faktisk forandrer mønsteret på dypere plan. Her er en annen årsak, og den er subtil, men svært vanlig: mangel på selvavsløring. Mange mennesker, særlig de som er vant til å hjelpe og støtte andre, har aldri lært å fortelle om seg selv. De stiller spørsmål. De lytter. De er til stede for andre. Men de deler aldri noe genuint om seg selv, sine tvil, sine feil, sine mørke øyeblikk, det de sliter med akkurat nå. Og resultatet er at relasjonen alltid er asymmetrisk. Den andre vet mye om seg selv gjennom dine spørsmål, mens du forblir et mysterium. Og mysterium, i relasjoner, er sjelden velkomment over tid. Ikke fordi folk krever innsyn i alt, men fordi ensidighet i sårbarhet er det som skaper ekte intimitet. Og uten det intimitetsskiftet kan relasjon aldri gå dypere enn et bestemt nivå. Schopenhauer observerte at menneskelig forbindelse i sin dypeste form springer ut av det han kalte midtleid, gjenkjennelse av det fellesmenneskelige. Og det fellesmenneskelige er ikke det vi har lyktes med. Det er det vi sliter med. Det er sårbarhetene, tvilen, frykten, utilstrekkeligheten, det vi alle bærer på, men sjelden viser. Og det å tørre å vise nettopp det, i riktig mengde, til rette mennesker, på riktig tidspunkt, er det som faktisk inviterer inn dype relasjoner. La oss nå komme til noe konkret du kan gjøre fra i dag. Ikke som en liste med teknikker, men som en invitasjon til en annerledes måte å møte andre og deg selv på. Den første invitasjonen er å la noen se deg i dag. Ikke alle, ikke mye, men en liten ting som er ekte, en tvil du har,
noe du sliter med, noe du er usikker på. Del det med en person du stoler på nok. Observer hva som skjer. Du vil sannsynligvis oppleve at det ikke raskt veien. At den andre personen ikke trekker seg. At det tvert imot skjer noe midt og åpent i rommet mellom dere. Den andre invitasjonen er å øve på det som er kanskje den vanskeligste av alle sosiale ferdigheter, og la den andre personen i samtalen fullføre en tanke uten å avbryte den, uten å allerede formulere din respons, uten å bringe samtalen tilbake til deg selv. Bare litt. Fullt og helt. Og observer hva som skjer med relasjon over tid. Den tredje invitasjonen er å ta en ærlig titt på om det bærer noe ubearbeidet som farger dine relasjoner i dag. Ikke for å dykke ned i fortiden og bli der, men for å se klart, er det noe gammelt jeg reagerer på nå? Er det noe jeg forventer at skal gå galt basert på det som gikk galt for lenge siden? Og kan jeg velge, i dette møtet, å la den personen foran meg være ny? Carl Jung sa noe mot slutten av livet som oppsummerer alt dette med en enkelhet som treffer dypt. Det vi ikke gjør bevisst, skjer oss. Mønstrene som holder folk på avstand fra deg er ikke valgt. De er utviklet over tid, som beskyttelsesstrategier som en gang hadde sin funksjon. Men de lever videre etter at de trengs, og de koster deg det du ønsker mest. Og det å se dem, og ta dem fra det ubevisste inn i det bevisste, er det første, avgjørende steget mot å leve ulikt. Du er ikke for mye. Du er ikke for lite. Du er ikke ødelagt eller fundamentalt uelskelig. Du er et menneske med mønstre som kan ses og forandres. Og det faktum at du er her, at du lytter til dette, at du er villig til å stille disse ubehagelige spørsmålene, det sier noe om deg som ikke alle er villige til å gjøre. Det er ikke lite. Det er faktisk begynnelsen på alt. Hvis dette ga deg noe å ta med deg, en innsikt, en gjenkjennelse, en besluttsomhet om å se noe du ikke har sett før, trykk på kortet oppe til høyre og se neste video, der vi fortsetter å utforske psykologien og filosofien som faktisk forklarer det levde livet. Og hvis du ikke har abonnert på sitater og aforismer ennå, gjør det nå. Her møter vi mennesker som er klare for mer enn overflaten, som vil forstå seg selv og sine relasjoner med en dybde som faktisk forandrer noe. Del gjerne i kommentarene, kjenner du igjen noen av disse mønstrene i deg selv? Hva holder deg tilbake fra de forbindelsene du egentlig lengter etter? Vi ser frem til å høre fra deg. Vi ses i neste video.